Når vi er vi kommer, vi er sindri i tog i dag. Jeg var sindri tvistovet, jeg visste ikke hva for jeg har tvært heller, jeg vet ikke om jeg skal takke tvært, jeg vet ikke hva jeg skulle velge av dem. Det er sånn som jeg har sittet i fyrre gang med så vikna, der sluttet hver vikna, så har vi sittet ved loften og ned og sittet søntet til kveldene her, og lyser vi med noen fantastiske Kindle som jeg elsker, som har gammet så utrolig vel, og jeg har funnet noen fantastiske bøker, sånn på Bibelene, og Og jeg fikk noen nødt til oss i Efesos brev, og det er det som jeg skal komme og vise til dere, så vi får ikke noe vi gjør, og jeg følte at jeg måtte gjøre det, men Arne gjør det til oss, så er hessen her som er nå til oss, faktisk det som jeg kommer til oss, og vi kattler det, det passer ikke etter listene, det er ikke det som har Inga og andre som har gjort det til min feiler, det er gjør fantastisk arbeid, men evne vi er, hvordan blir vi sanner tilbyere? Hvordan blir vi sanner tilbyere? Og Jeg vet mer om alvarsamt fra vikene som jeg har vært lyse og som også er fortalte til kjønner kveld noen at det har kommet sin skrift ut at jeg leser en sannlegg, jeg ble så glad over at jeg måtte få opp og feire at vi får keks og ost, det er for å grunne, som er denne ekka, som man sier, men jeg, hun må ikke bare keks og ost. Men jeg husker med den sannleggen som bor i blant mann, og som tar seg under sørste, John Lennox, er det ikke fantastisk, sier han? Det aller største til det at Jesus Kristus døde av Golgata Kross og røs opp at det tredje deg, hatt essensen i ødelen kristendommen. Og det som ser mot hjärsta til å suttja hos nek mennesker og i akkurat landet, og i akkurat samkomma som taptøyre han ikke fyrir deg. Kristendommen man sier, det er bare lov funt, da kommer man sammen og ætlesen hins, og det er det som er det er veldig synd alvor som tala, men det er veldig nekve bedre næst for nær, til å komme inn og så for jeg vil litt vult opp på hatten her men jeg har virkelig hukk som heter ressursene som er så avmettelige Hva akkurat store tropeløyder i samkomne der? Og jeg halte akkurat store tropeløyder i samkomne der det der kristendommen, det gjør øyne løyder til å si etter. Kristendommen blivet for logiskor, og han blivet for håndgrypeligur. Altså, jeg mener håndgrypeligur. Vi vil jeg så gjerne hava nækka som kunne halte om, som vi kunne føle på, og vi damer så øyne vel, ta vi hava en samkom, og at vi hava en lista, og vi hava en planlegging, og vi hava en ordnande samkom, og vi ikke med å liste. Jeg kan ikke innføre prinsippene som flere brødre som sier at anden skal løye, altså, og så blir det bare tilfeldig veldig ofte. Jeg har alltid til at lese Guds ord og granske det, det er så løs en anden løyer. Jeg har ikke respekt for det med å si, anden sier bønt for meg, det kan han gjøre, men jeg tror ikke man øyre fyrer hva som, men ikke med å liste. Men det er så rævlig nevnt. I kristendommen, at kristendommen blir en liste til en plikt. Vi kommer sammen, og vi øye kommer sammen, som vi gjør det der. Han må kunne se at dere nyer, og det er det. Men jeg vet at jeg skal gjøre drekket der, og jeg kanskje skal løye møte, og tale seg, åh, så kan jeg ha 5 viker, er jeg kommet på atter. Så er det 5 viker for henne, så kan jeg atter til henne. Jeg ser bensje for hans bøyletten, at hatt det kristendommen til dere der. Han er så, han grypelig, utrolig han grypelig. Og vi vet ikke ofte han, man kan säga att det dömes, så jag kommer inte att ta oss när det är så bra om det, men vi tog så ofta han i omtaget, tog så göda dömen, så blev han öliga legalistiskor, legalisma. Han är öliga logiskor, så hickar så i 13, utan att inte bo upp, vi ska inte läsa det här. Här är du högtöjnar, med ett annat postje. Postje var öliga han grupligt. Det var trotsar högtöj i gödan skulle komma till, det ögna att de var postje. Och postje, det var i Jerusalem, så skulle de ha en tjej som var fullkommen, och då skulle de offra allt där hon grupligt. Du kunde halta om det, du kunde fäta det, du kunde skilja det, och så där sådana var det, och så hej, du görs dina plikt. Så sådana var gödadömen. Och så säger vi ofta var sådana, men gödadömen åtta kör vi det sådana. Det här kunde du välja läsa några vers först ur Isaias kapitel 8. Isaias kapitel 8. Lägg mig till att Isaias säger det, det är Herren som talar i köknen Isaias och det är det samtöjning som Isaias är i och Gud är tröttor av godstyrskan till göten tog hon i färden av spåren och jag tycker väl att godstyrskan är färden också näck av spåren och omkring helst jag kan säga att det här är i slåken i det men jag ska visa att det är det Isaias kapitel 8 och vi läser från vers 20 Isaias 8, 20, här kommer det bli upp Her sier han, «Høyre år herrens, så du med høvdingar tikkara, lusti etter oppenbering Guds okkara, gå morra folk tøyt. Hva skal jeg gjøre vi hese mongos lat offer tikkara, sier herren, mer løyest vi vekra brenni offer og gøyngar kolva, jeg skøyt ikke om blå, tarva, lampa og bukka. Tidet koma og stuja framfyr i ærsjum muna, hvor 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 Kom ikke opp at vi tar om mat offre, til jeg er mer anstidselig.
røykelse, solkommetegjer, sabbatar, hatgjerstevner, jeg vil ikke vite av høgt og gjør at det sammen. Solkommetegjer og høgt og tikkere heter salmen, til våre mer enn byre og ikke er mentere å bære. Hvordan nekt tid så rette ut hendene her, let i egen i atterfyr tikkene. Hvordan nekt tid så bia høyre ikke, til hender tikkere er fotlere av blåve. Tvei tikkene, rense tikkene, gjør vi opp hatt vi ønsker et på tikkere for i egen munnen, let ikke av at gjøre ilt. Det er ometelig oversamt. God har selv sagt at jeg skulle ha høgt og gjør, at jeg skulle ha sabbater, at jeg skulle offre, møte offer, brenne offer, lov offer, fri med oss på, da finnes det skje i kapitlene, her er det offeren. Men hva er det galt her? Så du, det ble bare en motivasjon, nå offrer vi, det vil si at det fundamentale, det han grubler blir, ja, men vi offrer seg inn, vi gjør offerene fram, vi gjør disse tingene, vi færer, ødelkommer, nå er det postjer, ødel familien, ødelkommer, nå færer vi til postjerne, og vi færer halte postjer. Det ble bare et ritual. Det ble bare noe som det gjørt. Det husker vi ikke om det. Og legg merke til hva han sier her. Solkommodeier, hatt det første verset i første kapittelet, solkommodeier og høgt og uttikkere heter salmoen til våre med byra og ikke er mentor at byra. God, han ikke kunne si, jeg klarer det ikke. Det er fullstendig å miste sensen. Tikkra gudstyrskan er blevet nekk for han grøypelig. Hun er blevet for han grøypelig. Ikke hettar, tukkert hattar, tukkert ditt og tukkert datt. Det er nesten som det er lurt etter, så her, da vi kort når det øyes en dag, så har vi det band ved snøkvitt, og da er dvergene kommet, og snøkvittet ligger i sønnen til dvergene, og så må det skiftes om hvor skal sove. Du tar vel ikke vært henne til hun som vøker, jeg er helt ikke vakt henne selv, men så sier det her på henne som vøker, ikke etter å vøke, hvor skal hun sove? Så sier han, tipp så, ikke ta på topp, ikke ta på topp, ta på topp, altså det blir nesten sånn her, tipp, altså det blir en sånn ritual, en sånn ting som vi gjør, og vi glemmer i semsen at han fyrer. Gud sier, jeg skiljer det slett ikke, jeg skiljer det simpelthen ikke, at det var slett ikke det som jeg atler. Du vet som mennesker, dette er så rævlig kjøtt nyer av dette her, han grubler, jeg har gjort min plikt, jeg har gjort min tjeneste, og nå har det vært det. At det her er kristendommen til åkken. Og tog er det at Gud, han hikker etter sin her, og han vil ikke vite av sin her. Og det er så ometallig alvarsomt til åkken. Og jeg også sier, men jeg kan, at det er gamle testament. At det her er ikke i nødvendig testament. Jo, at det er øsene i nødvendig testament samkommet. Du er sånn at det kan være så øyelig kjøtt. Du vet, her var så ofte nede her at vi damer så vel at få folk å gjøre hatter, få folk å gjøre hatter, få folk å gjøre dette. Men det er ofte ikke så løsende. Og så husker jeg jo med det her øsene. At så vidt ofte det ikke er feil. Da vi tok som nøyene, så husker vi ofte om nøyene. At Gud er mer nøyere og i nødvendig testament enn i gamle testamentet. Men jeg husker jo med det her. Da jeg nå har sittet og vi Agnes og Rott ved å lyse kjøkken første Mosebok, og han har tydelig, jeg forklaret om at Gud sier, jeg er Mosebok, nei, første Mosebok, kapittel 2, at mauren fra færre mauren helst til kånes, og at Gud bøyner veien vil til her, at det skulle bare være en kåne og en mauren. Så jeg visste om å legge mest til, at takk Jakob, tar helt ikke av det her, tar gjør det ikke. Men så en dag, så ser hun øye kontant av spørning. Så sier hun, pappa, når hendte brøytingen? Jeg sier, hva mener du vi, hendte brøytingen? Når hendte brøytingen at det ble bare rett å ha øyne av kona? Så at hun legger mer til at sånn er det ikke det. Altså, til å si at det er det sånn at jeg kan ikke få med øyne av kona. Jeg tvattler henne, vet du. Jeg sier kanskje for å få med øyne av kona til det, så får jeg flenne. Men til å vite om brøyting kommer. Hvis vi husker om listan i 4. Timotheus fra kapittel 3 om krøvene for løslerne, så har jeg ønsken av tøymene i første Mosebok, nesten ønsken, nå er kanskje, har jeg oppflukket deg. Hvor er det god og strammer deg opp i familieløvene? Hva er det god? Du god gjør mer ljøs. Abraham har jeg nekket minne ljøs enn hva vi tar av i det. Og vi langt vil føre opp i kjøkken nødvendighet, mer blir ljøs, og større blir ljøs, og større blir ljøs, og større blir ljøs. Og du krever god mer av dere, du har jo givet dere mer ljøs, og han har også givet oss mer nøye. Jeg skal komme at mer nøye er ikke det, men mer nøye er for. Og tog er det at han krever mer, til Gud har åpenbæret så reelt han ikke mer av seg selv enn han gjør det med den andre gamle testamentet. Så det er ikke måneder i tannforstand, gamle testamentet, frelsen i gamle testamentet, nødvendig testamentet. Måneder er bare til at Gud har åpenbæret seg nøye mer. Vi vet tusen for seg nøye om Gud som Abraham gjør det. Og tog er så alvarsamt for dere. En veldig større måneder. Og her vil jeg gjerne fære til en samkomme. Her vil jeg ikke akkurat det samme.
Vi har ofte hitt her og sier at Jesus er så nærigur, og det er han, og tar vi mine nærigur, så nesten blir han iver ved sint. Men legg meg ikke til, et sikker vi at det er tjejs sankommer, i oppenbæringen, kapitel 2 og 3, det er sankommer, det var verilige sankommer, og vi øya som tryggfant, jeg leser til tjejs sankommer, og vi øya spyrja, hver er Hebron? Hver er Hebron av tjejs sankommer? Og det er ingen iver om at i Vesterhøymen, alltid er at sankommer i Vesterhøymen, Luigis best, Laodikia, kjært til å si det. Og legg mest til, heter ikke gamle testamentet, heter nødvendig testamentet, her er det at Johannes fer en oppenbering fra Jesus, og han skal fære vi gjennom på skapet til sankomne i Laodikia. Og hva sier han vid sankomne til Laodikia? Lett oss slå opp her, oppenberingen kapittel 3. Og heter ikke gamle testamentet dit, heter nødvendig testamentet. Som jeg sier, det er synd det på oss i dag, men neste fyr, ska lite fläkna upp på hattet, gosse vi kommer på storleks ner. Lägg märke till att han säger det. Uppenbaringen, troj, och vi läser bara från vers 15. Det är till sankom du låter kia. Här säger Jesus, det är Jesus som talar. Jag vet om verktygna att du är först kallt eller höjt. Hej du är kallt eller höjt. Men nu vet jag att du är fläkv och först är kallt eller höjt. Ska jag sputsa dig ut? Ur munnen och munnen. Att det är omätalig allvarsamt. Att det är omätalig allvarsamt. Som Jesus säger. Att det är Jesus Kristus som säger detta vid en samkomma. Och i nöje tygne. Han säger, jag ska sputsa dig nu. Jag har en sputsande vaml. Där folk är kvörst, höjt eller flög. Jag hatar det. Jag klarar det inte. Och så, han skiljer inte att det ska vara så. Så kommer till med en utla löt. Han skiljer det simpelt än inte. Och han säger, hur är det i sin hjälpan? Vi säger ofta, men jag kan, i min Bibeln säger, som du själv har tagit oss om, där vi var inne i Rambraun, eller visst att det är, så är det en angen fördöming för dig som i Kristus Jesus säger. Det blir rätt. En tryggband för aldrig att vara fördömd rätt. Aldrig. Han ser inte som du just bejtar och nu till framtid. Hon kommer omgående framåt. Du är rönsa och i dyra blå i Kristus. Men här vi är det inte satt. At Kristus ikke kan bli særdur, og Kristus ikke kan bli skuffaur. Og legg mest til hva han sier i vers 19, i samme kapitlet. Øll og jeg elsker. Hette det som han elsker, hette ikke det jeg frelsker. Øll det som jeg elsker, hette det et kæres forhold som han vil sanke om, det trykker han til. Refsi og tiktige. Tak olvar ute og vend vi. Så er det god tiktar og refsar, synebøy, det gjør han. Han tyckte det att han älskade det som han vill inte att det skulle leva i er. Så vi suttar er ängen evig om att sankumman och låter kia, hon har inte alls fyrs ner. Hon hällde allt kong grått, då hon säger vad gör det, och säger mitt landa, och i vers 16 säger hon så lösnär, hon säger självan, to see you, alltså låt kia, är det rojk och här har vi iverflå, men fattast ängen, och varst inte att to är stin, arma, össaliga, fataka, blinda och nakna. Så att de har en fullständig ära fätna sig själva. De har hållit sig för att ryka. I evigt sig i att sankman i Lodkia har haft nekvar aktiviteter. Nu sankombyggningar kommer inte förrän 200, men hej, det har varit akkurat tog, så har de haft en flottan byggning. Flottan byggning. De har varit stöjler i evigt tog, har varit aktiviteter, bär i ett och annat, har varit nekt ting som de gör då, var otroliga gå, men han lyckas väl, är Jesus slett inte vi ut, han är slett inte imponerad av. Kvöj, du är kristendomen, är blivit för han gryplir. Här är för nekt det som vi fäta, här är för nekt som vi skilja och så framvägs. Och tog är det ösen, jag vill sitta här på att han blir det vända vi, han blir det så innerliga vända vi, det är man har hållit era fäta av sig själva, och tog är det kan man säga. Och det har jag sagt, akkar som säger det, ja men kvart är gärle vi att hona sig av syndra av höjmen. Kvart är gärle vi att blanda höjmen samman, god har vi ju skapt höjmen. God skapt allt gott. God skapt allt gott, som man säger det. Och annat tydligt. Kvart är gärle vi att göra stingen. God har skapt dessa stingen. Och tog kunde njöta att akkar som vi vill. Vi kunde leva i sin höjmen. Vi kunde göra akkar. Vi kunde tacka in. God är inte en god som är en kosmos killjoy som dräper glädje. Nej, det är pura rätt. Men vi är inte att glädja oss i hans höjmen. Slätt inte. Och alls inte. Det är mest inte att vi inte ska leva i hans höjmen. Men det är mest absolut inte att höjmen är inte en part av oss. Nu, kvart är gärle. En part av gällt jag lade kia. Kvöj tåsar folk sådana. Folk tåsar ofta när sådana. Då har man väl handlat grubliga. Okej. Är det skrift att dräcka vun? Så det här kommer det ske. Bibeln säger inte skrift att dräcka vun. Ja men så får man långt. Gås näcklös skulle dräcka. 1, 2, 3,
Ja, ja, det fjorda, det blev synd. Og han gruble, va? Nemt. Vi vet at vi skulle forholde ham til det. Men Bibelen får ikke inn og sier det regler og lover på andre måtene. Men det blev vi damer så vel til han gruble. Det er følge av det trygt vi. Vi damer så vel til han møter såløs og såløs og såløs. Og vi vet hva vi venter og hva vi får. Det er han gruble. Deilig. Men da vi bare ut i naturlige atmosfæren. Da vi bare inn ut i naturlige. Så er det ikke. Hvis du tenker Jesus bra, tror jeg, at det skal være lengt ut om det som fæte, og som vidskilje. Hvis vi bare ute i han gruppelige, så fyrer det ikke på om det som vid så får vi til boksene, til logiske boksene, som det akkurat som kunne styrre det selv. Men det god ikke vi ut. Folk sier omkring, jeg kvann, vi burde haft en sånn mainstream kristendom. Vi må takke det inn som er moderne der, og andre moderne der. Men jeg slett ikke øynresne. Jeg prøver ikke. Jeg hører ikke øynresne. Og du gjør det, hva det gale vi tar imot? Så sier du, det mangler å sitte vinkelen som Kristus sier det. Det mangler sjøner hodene til Kristus. Hvor ikke Kristus ikke at vi skulle leve i høymen og spille i høymen og njøte hendene høymen? Hvor ikke? Så sier det, hvor? Hva? Du, Jesus Kristus sier hendene høymen som en skrellesbann. Han sier hendene høymen som en skrellesbann. Jeg kunne give, jeg forstod til den, jeg kunne vuste kun vers om man av vers, elsker ikke hendene hjem. Jeg kunne vuste kun nek vers som vise heter, ja, og så Paulus og Øsne Galaterbraunen 8-4, vi er frelst, og det er sånn, nu verandig ønta hjemme. Vi skulle røyne her var så lydig at gjøre vi hendene hjem så møvelig. Du heimeren dolkar okkon, han dolkar hulbo avarska i av honom. Ta mest ikkje at vi skulle ikkje geng ut i heimeren, vi må anse etter at heimeren ikkje blir noen parster av okkon. Du, til en skrellesban, til å si at det avarskar okkon, til et nivå som negg for lagt, hugsa deg til Kristus, støy ut av Golgata krosse, for en litt okkon negg hakri opp, men negg menneske liv og samla skrell. Minnes dit, dette her sketchen som ble gjørt i rønner, det er fantastisk det gjørt, det er anker sier det, jeg skal takke alt fra det. Og så hørte det en påse, og var ikke noen guldkålpakke lagt seg. Så tok onkel guldpakken, jeg skal takke alt jeg har skrevet. Jeg tok en skrelle, men hun har et papir etter. Hun har holdt gjerne på et papir. Det var veldig mynt. Det var utrolig talent var det. Og det så som vi ville heve. Jesus skiler ikke av livet for hendene høy, men tog han utgivet noe nekk bedre, noe nekk større, og han ikke at vi skulle leve nekk hakre nivå enn at det her. Tog det at han gjør det. Nå min gode viner Bill Gates, jeg bruker han så ofte, jeg føler at jeg kjenner han. At det er Bill Gates. Hugsa til Bill Gates, Jack her ångstane i fyrjun. Og vi er ryggar som er her, kanskje ångre blir ryggar nå. Jeg vet ikke, lukka mig, han går så her oppi toppen. Han tjekker rundt og hukte til skrellspannen, hva sier han? Å, her en banan som ikke er leo. Her en pizza, å, hva støylig pizza vekker han. Ångre kjer en bum, låt ikke atra. Så var det han. Fui, så er det fui, Jerry Bill Gates satt her. Du sagt att Bill Gates hever pengar, kan tjejpa sig näka som en näkst större vir. Vi talar bojlöst, det vann virusligt. Jag vill se Bill Gates gick runt och samlade i skrällspann. Man har sagt, tack det samman med oss, come on, tjej brukar pengarna. Bruka pengarna till dig, njöta att det är rujudrum som du hever. Och John Jedda vujer, i huset han styr det. Att det är på samman med att det sålas när ser Jesus. Han säger, kärre mina bad, gav vi inte samla upp av skräll. Jeg har noe nekk bedre fyrtekon. Jeg har noe nekk større. Jeg vet vel, det er ikke nevnt å skilje. Det er ikke så han gruper litt. Det er ikke så løsne at du kan stå i tunn egen egen og takk om du sier så løsne. Du får løyte andre støyene. Hva er du, Jesus? Og her er du. Det er ikke på andre måten, nei. Det er ikke han gruper litt. Og Paulus sier det selv, og lortet bare. Filippe Brau tror ikke. Men det som vær med vinninger, har vi for Kristus er skuld, råkna for tap. Ja, sannelig, jeg råkner det alt for det opp. Jeg møter det som er mange mer verst. Jeg kjenner Kristus, Jesus Herre min, for hver skuld jeg har mistet alt. Jeg råkner det for skaden, et la bostekast, skrell, for at jeg kan vinne Kristus. Sagt, vi må slippe skrellene for verlig å få det vire som god verlig ikke råkner. Halda vi det på skrelle, så vi det ennå for lav nivå. Vi må litte samkomne til tryggvandet opp, og et hakre nivå av livet og nekk hakre. Ikke livet for skrelle, det er ometelig olvarsamt. Og tog til Øystein, dette er så olvar. Jesus sier Øystein i bønnen i han og sier han 16, Oslo bare. De jo ikke av høymen, han blir til feiren, ønts, og jeg ikke av høymen. Her gjør han at råk til 8 ved Kristus, ja. Jeg ikke av høymen. Nå, hva sier Jesus i samkommende Lodkia? Hva sier han?
18. vers. Er røyet her tøy, er tøy fra mer kjeipur gudl, gløtt i eld, så tøy kanst være røyk og kvitt og klæje, så tøy kanst leta til uitei, og skam og nærtiløyde tøy skal ikke være åpenbæra over, og egna salvo, at salva eio tøyne vi, så tøy kanst suttja. Hør du? Jeg er sin kjettere av det at jeg stender her på en, han sier, og du skal kjeipa fra mer. Hvis det ikke står her på en, så har jeg simpelt en gjørst at åttan for her på en, at du kan kjeipa gløtt godt, og du kan kjeipa egna salva som du smyrt på egen, så blest du ordet røyner. Og så kunne du sagt at en sånn topa kostet 3000 kroner, og godt til å ha på en, så hadde du funnet å finne en serien denne her, nå ikke bygning som du atle gjør, så fangla penger. Vi tar med ølja vel, han gru opp igjen. Jo, egna salva gløtt godt, er det han gru opp litt? Sida på en av en, ha, hattet han. Ha, ja. Hatt det nemlig slett ikke han gru opp litt. Er det det? Nei, sagt du? Det er ikke han gru opp litt som det stender her på. Men han sier, kjeipet det. Og tog er det, og vi kvarst å tale ved pent om at han, og så ångre sier, og vi damer vel av et høyt tale, og nekkfalt kom, og alt det der. Det blir vel til å fylle en sel. Åttan er Kristus i vi. Nekker at den største sankene i verden, jeg får ikke nevne det inn, og så nok nevne det ångtøy. Det er jo så hamrande større, som er over 3000. Men det er steindeier. Det er simpelt enn, og en sånn, man sier, en sånn liv som kommer ut av det. Det blir vel til. Den pinsa sankommer som vi leser i Hefire i Malmö på Tammaten, at det har alltid blivit show i Kristus. Show. Så pastoren, den pinsa pastoren sier, hva skal jeg slått? Jeg tror vi ikke må her. Vi tjejer for alt. Vi fører alltid til skriftene, vi fører alltid til Guds ord, vi fører alltid til, vet du hva det hendte? Fra 200 nere 400 folk. Men så kunne jeg gjøre det. Du tar sjå noen andre virer som er øyelig viktig. Jeg vet vel at mennesker er en sosial skapning og damer vel å komme sammen. Jeg har vært i Elin Kolden måtte ha vært evangeliseret i Danmark. Vi tar det som vi kaller fellesspisning. Folk damer øyelig vel å komme sammen. Det er ikke riktig å samle folk. Hvis du har øyelig gammel musikk, du har øyelig godt program, så kan du godt få øyelig folk. Men det er ikke ønske betydende. Det er han grubb litt. Men det er ikke ens betydende at vi har finnet Kristus fram. Tog er det så å møte alvarsomt. Og tog er det, nå kunne jeg sagt vi til kundelum så høyestene, øyne han grupper litt. Ok, hva velger jeg ditt? Gull fra Jesus, ytla skrell fra hjemme. Og så kunne jeg sagt vi til hva hender han opp på høyestene, jeg vil ha gull fra hjemme. Og så hvis vi gjør det, hvordan jeg gjør det, hun tror ikke, nå er vi en tjejendra folk i det året, som er tjejendra folk, fantastisk. Tjejendra folk, alt har hånden opp, fullt, og et ordentlig tal i morgen. Tjejendra folk valgte at velge godt fram om skrell. Her er et touch der fyrt og brukt meg, så røyser rundt i alle sammen for en videre til hvert. I Hebron, sånn morgen i Hebron, så var det tjejendra folk som valgte å leve for Kristus. Han gruper litt, døy litt, og viser frem. Veldig kjønnligt. Og på samme måte, vi unnskyld serien, vi er ofte kjørt bent om at han, og er møter hesten, er ikke møter, er ikke bench for at det er som helvete. Jeg har aldri vært øye og som helvete. Men er møter, at vi gjør det så løsner. Jeg har jo åknet der folk sier, kære viner, det er tosa, øyne en ting, og så sier jeg denne så løsner, jeg gav Jesus, og så kommer appellen. Kære viner, hva vil du? Himmel eller helvete? Hva vil du? Himmel eller helvete? Alla fälsen som sitter här, kjort att det inte är suttet att förtappta stå. Hvis du tvingar dig att välja, vad vill du? Du har själv, vad vill du? Ja, men jag väljer himmel. Själv har inte, hur vill helvete? Önchen. Men det är inte ens betydande att det är väl att ha mönat in i hjärtan. Visst det var så enkelt, så kunde du färg ut i Hebron. Jag kunde titta åkra vem är, bara Kibrutjan. Jag bara kunde färg runt i Atlusen. Så säger jag, kärdigt, Jesus är underfull viner, han är fantastisk och allt det där. Han är så gav med allt det där. Och förresten, nu kommer spårningar. Bara ha pennen klarar han. Hva vil du? Himmel eller helvete? Vel kjøtt. Vi skulle skundet hva vi gjør. Himmelen, skriver han i verks, så er du. Hatt var nummer 8. Hatt var nummer 2. Hatt var nummer 3. Ølige kjøtt. Så du tror ølige kjøtt er kristen kjøtt, og blod på handen av maten. Men vi har ikke styringen av oss her. Hatt er ikke han gruper litt. Hatt er ikke noe som vi kunne planlegge og sette oss nye og kunne ordne seg ting til å få det på handen av maten. Vi slik til. Og tog er det at jeg sier, jeg halte at trobeløgjen til åkken er at han er nekkfor han grubelier. Vi skiljer for vel. Folk sier, jeg kan gjøre kristendommen praktiske. Gjør det som de kunne skilje det. Ja, men kjære, jeg skal vise deg til noen ting som jeg ikke kan få deg til å skilje. Han er ikke så han grubelier som du holder deg å være. Gjør dem også å gjøre. De skal tjene. Gjør dem også å gjøre. Ja, men kjære, hvis du er med over til kvinner som er en skittende handling, som helt alt er negativt, og du gjør dem også å gjøre. Hva hender så?
så får personen bara tjäna en skitten handlig. Så dolkar han bara alla samkomna ut. Vi tås inte om er bara för att få tecken att göra något. Vi tås om att din hållning ska brötas. Ditt lust minst, allt ska brötas. Det är det som är viktigt här. Och kan säga Jesus, vi är vid dig. Vers 20. Det är det som är mest allvarsamt. Det är ett trippande folk kan tås och till er. Hick är stante för dörrnar och bänk. Høyr onkur rødd møyna, akna leser til øynene sånne morgen. Høyr onkur rødd møyna og leter opp dittnar, skal det fære inn til hans søra og halda kvöldmåltøy og han vil mer. Sørst du, aktivitetene kommer til å være fulltrønn. Nå heter det synes du mynda til at Kristus er alltid uten med tryggvant, men det er bevust høyna, han var ikke uten bevust. Men også til aktivitetene kommer til, Jesus stendt utenfor. Hallo, kan dere slippe inn? Han tror meg til alvorsamt. Frelsaren sjálfur stendur útistahongtur og sankumann heldur sig vera rúka og hefur nekva aktivitetur og ger nekva ting, hann sleppir slett ekki púið spæl. Sjálfur samt. Hver við í Hebrón? Hver þú? Við tóinu lúfi, við tóinu lúfi, þú bissi, þú nekva gera. Hver þú verðan og hver Kristus við tóinu lúfi? Hver kristendómurinn? Það að nú aftur tvær vikur, svo skaltu aftur gera en uppgáfu í Hebrón. Det er mer allvarsamt. Det er mer allvarsamt. Og kjære tid, kan det være hettar? Jeg vil ha mist evnen jeg tilbyr. Til kristendom er blevet sånn grøypeligere. Så altså, det som vi velger å skilje, det som vi bare suttet sånn, det blir ikke beundrende verst. Da vi får tilbyr og beundre, da er det noe som vi ikke har sett, så er det wow! Og tog er det som jeg har stått til vittlen på et noe, så jeg har stått til vittlen, men jeg husker om baten som pikker ut det, du kan spära simpelt hen, ta en lumpa, du kan visa dem en större bil, baden säger, jag tycker vi har mist hans ävnen att beundra bostor. Då är vi där och bara ulstor, ja, får inte. Så blir det bara en plikt, att det är det, och så färger vi in ofta och säger, ja, men herra god sant, man är så vanlig, och är så usallig, och är så allt det. Men så har vi har mist det här vi har beundra bostor, att det är omöjligt allvarsamt. Omöjligt allvarsamt. När var det sust? Att du beundrar i Kristus. När var det sust att du följde att Herren, att du lytte händerna upp och säger halleluja! Det var inte nu till. Och prysa god, att du blev så glad att Herre, Herre, jag älskar dig. När var det sust? Du upplevde det allt där. När var det sust att du välja följde att Herren talade till ditt hjärta? När var det? Ja, men jag kan, kristendom är inte födelse. Jo, kristendom har negv i födelser att göra. Och mätliga negv. Det är inte bara födelse, det var ju inte öliga väl. Men det har negv i födelser att göra. Och jag kan vittna att det är inte folk som snackar vid elen, bara inte börja för negv. Men jag syntor, jag upplever detta om min dagliga liv. Och särskilt så sörst och vignar upplever jag först att det är gratis att färga upp och säga wow, det var fantastiskt. Jag vill släppa upp till det. Kan ni få kläm för alla som säger att det blir en sån verklig kristendom. Och han är verklig här. Han är närvarande. Men det är inte en grupp. Det kan ni inte säga. Han är att han får orta på den här. Alltså, det kan ni inte. Jag vill inte kunna göra det. Men han är inte här. Och det är det som han säger. Och det är akkurat det som Paulus och Östen förtäller oss. Lägg mig till vad Paulus säger i 4 Korint kapitel 2 och vers 6. Det är det jag lyssnar till att 4 Korinth kapitel 2 vers 6, lägg märke till vad Paulus säger här. Här är vi inne i nökron, och han grupligen som vi inte ordentligt kunde fäta vid åka rationella vite, släkt inte. Akkurat som John Lennox ända vi. John Lennox, vi kristna, alltså det hade gömt krossen och allt det här. 4 Korinth kapitel 2 och vers 6, här säger han. Nej, vi talar vurs om Guds, hin lönta som dolder vär. Och som god framan undan från ävjön tujön hever atla okon till dörr. Det är inte så grubligt. Vi talar som skriver er det som anki eia hever sig och anki öra hörst och som icke är kommit upp och hjärsta närkrans människa det som god till hjärsta hem till röjar som älskar han. Det är öliga och han grubligt. Det är inte näka, det är näka löntrafullt, det är näka störst, det är näka underfullt. Men det är inte näka som vi bär och säger haha, här är det. Så lais. Det er det altså ikke. Slett ikke. Så det er som ikke eier vil se, ikke vil hørst. Så er det her løyet ikke inn til en annen sannlaga. Kristendomeren er en åpenbering. Du sier, men det er åpenbering. Nei, nei. Tryggvande må alle tøyene få en åpenbering, og en åpenbering, og en åpenbering. Alle tøyene. Hvor gjør det?
Vers 11. Hvert menneske veit, hvert menneskene bor, og den andre menneskene som uthøy er, såles veit heldre ønsken hvert gode bor, og den andre gods. Men vi tar ikke finne andre hømsens, men andre når er fra gode, for vi skulle vite hvert åkken, hvert giv åkken av god. Sørst du? Anten han rannsaker dypter gods. Hette ikke noe han grubler. Hette noe som vi bærer. Vi færer fra til materiella og vi færer inn ut det transcendente her som god er og velger sånn at han oppenberer det for dere. Hette ikke han grubler. For alt er verden at han grubler. Hette noe andalig. Hette noe som er mulig som vi kunne sånn. Og tog er dette så ometelig alvorlig. Hette så fantastisk. Og Paulus visste at det er. Paulus visste øyelig vel at han ikke kunne bære at bytja kristendomen opp logiskt på logskan og så kunne det skilja. Du legger mest til hva han sier i samme kapittel og i første verset. Nå det 4 akkurat 2 og bare første vers. Så sier han, jeg har lyst av flere fyr. Ta jeg kom til tikkere bror, hans teg korint, kom jeg ikke som mørster i tal eller vursdom. Ta jeg kun kjør tikkon vittnesbor gods. Vittnesbor Guds. Jeg kom ikke som vursdom. Sørste du, Paulus var en vursom her. Han kjente filosofi. Han visste øyelig vel at Rikard elsket filosofi. Men han valgte ikke å tekke filosofien av vi. Da valgte han ikke. Ikke en vursom år. Hvor er? Tøy, jeg setter meg fire. Ikke er videre til tikkere uten Jesus Kristus og han krossfester. Han helst til han. Og jeg vær til tikkene og jeg veikløkker, øtter og myklere bifan. Jeg var ikke så sjålsikker, jeg var bensjen, jeg var øtterfotler, jeg hadde ringt, og jeg forstidte meg hvordan ringt Paulus har haft, og det er faktisk her at Jesus kommer med en oppenbering til Paulus. Hva skal Herren si ved Paulus ut her nede i Korinther på en? Han er jo så godløs til øljestørst, det er nekkverdig han kan vite ro i det. Det kan han si at det kan. Han stod her på en, jeg trykker at han, det stender ikke direkte, men jeg trykker at han mister meg ut til Herren oppenberer seg fyren. Paulus! Halt da, han oppenberer seg for det. Halt da, jeg er en nekkfalk og jeg som bor i. Jeg skal være vittar, sørst du? Paulus har ikke holdt bruk for jeg. Han kunne ikke liv åt han her. Det var ikke bare, og nå får jeg gå rundt, så sier jeg, dutt. Nei, nei, han har bruk for jeg. Så sier han, vers 4, tala moen og pratika moen, vær ikke vi ivertalende vursdomsåren, men prekva av anta og kraft. Fui. Fyri at sikvtikkara skal ikkje vera grunta av menneskevursdom, men av kraft Guds. Sørst du? Hvor tåsar Paulus å les? Du sørst du, Paulus vil være 100% sikker på at vi ikkje kommer så med støve som Sankman og Kia, at Jesus stender. Kan jeg komme inn? Kan jeg komme inn? Han slipper ikke inn, ja. At det er ometelig alvarsamt til åkken. Hva er det vi må lære å beundre og tilbe? Vi må lære å søtte. Vi må få en åpenbering av hvor Herren Jesus Kristus er. Folk sier, ja, men jeg kan vite her var Bibelen. Det er ikke nok. Bibelen er ikke nok. Bibelen må åpnes ved høyla i andan. Hun må littast opp og urlættas og velja suttjana. Og ta er det vi færre beundra. Og ta er det at kristendom blir, wow, han er fantastisk. Jeg sier ikke at vi færre ikke synda, og vi er ikke fettla imensteg. Det er ikke det som jeg sier. Men da kristna livet blir så rævlande glattare, da vi det her var som beringsna. Og kjolta vi som Paulus, han fyrir seg nekva røynter, så kan han halda av fram til Jesus kjemur, nærvere hans herra er tjana. Omringar han, er vi hun atla tøyna. Henta nærvere han er ikke hon grupplig sådär snar. Men hon är antallig, hon är värdig. Hever du hans nerverna ut i din liv? Är du en tillbjär? Eller är du en kristen som bär kärsta plikt? Det är mätare allvarsamt. Mätare allvarsamt. Nu kvar du hos ju mätare. Du lägg märke till. Jag finner ju igen. Det är enda av hans versen. Lägg märke till något som är en grupplig som är enda av hans sista tala. Hicke Rombra kapitel 15. Ta vi tåsa om øynløkken, øynløkken er tatt med Kristus. Rombrev 15. Hvor skulle vi tilhøye dette her? Han grøypelige. Du sier at det som Kristus gjør, er heller ikke han grøypelige. Og det er sånn særlig i Rombrev 15. 15 og vers 22, og så skal vi ha liv. Her sier han, Rombrev 15, vers 22. Vi elsker dette verset, det blir mer så utrolig karstjøkende vikene. Her sier Paulus, han sier, jeg er alltid med å komme til Tikkun, kjøkken for Spanien, men han kommer i Kjølesne, men han vil gjerne vite deg.
i Ram. Så sier han, og jeg, 15.20, og jeg vet at jeg er kommet til tikkere, skal jeg komme ved sikning Kristus her, og i fotlån mal. Ja, han kryper litt. Så er det Kristus, en så større pastor av honom. Han ser sånn at Kristus, han opplever han sånn jeg, at han sier videre, at jeg kommer til lykken, så kommer jeg slett ikke selv. Jeg kan være vøyker, jeg kan være hetter, jeg kan være ditten, jeg kan være datten, til lykken mitt. Jeg kommer ved fotlån mal av sikning Kristus her. Og hatta mot mal. Hatta det som jeg får be for, og jeg ber for, og når alle er nye, jeg vet for at jeg var sikning Kristus her, jeg vet for at jeg beundrer han, og jeg vet for at jeg tilbyr han. Ta til at Satan kan leve på oss man vil, vi får møtstå, vi får harsht, ja, det ligger mye, men vi opplever etter kære tid, kære nøysikken, næst vi skulle få møyre inn i det, ja, slipper. Hva samler du på? Skrell? Hevda samfunnet vi har i Jesus Kristus. Opplevet han, beundret han, tilbyt han. Kære tid, jeg får be det innerlig om ikke. Vent vi. Lært av er avgjørende i Hebron at nå færre vi som samkommer verden, at finne verden, at vel oppleve den fantastiske personen Herren Jesus Kristus. Akkurat etter underfullt. Hvordan skal Gud ikke gjøre oss alt? Han gjør oss alt ved Kristus. Akkurat er det ikke underfullt. Måtte Gud vel være så sånn. Så kan jeg bare si at jeg enda ned at jeg kommer ikke å si det i hestferien til bøttene av fru. Jeg må si det høy, men hvis noen skal ta seg med så ring bare. Men jeg kommer ikke å si det ute i hestferien til bøttene av fru. Men kærlighet, lær dere også at last fer. Hugsa om hettar. Fær inn og sett inn i ur kvart. Hver er jeg? Så sier jeg, men jeg elsker ikke Kristus. Jeg fær ned av knøen. Jeg tås av en person her fyrir ikke rau lengst igjen. Han kom til munn. Gosse, sier så gosse, tryggvant. Han sier, jeg har en troplag av han. Han sier, jeg elsker ikke Kristus langs. Jeg tog mig ikke mer, det antall jeg. Hatt er ærligt. Hatt er ærligt. Og kvendt det er jeg, det er jeg, så byg jeg nævnen for navnet. Så vi får bia för kvarnören när vi blir fyllt av hela andan. Oh, han gryper lite. Och vi bia, Herren ska inte längt ut om det som vi skilja och fäta. Så vi får bia om det. Låt oss gå samman. För vi prys och tackar dig för Herren Jesus Kristus. För hjälp bakom östen att tacka dig allvar som tingen är framför. Du skiljer inte. Jag vill inte leva för det. Du vill giva och nöje. Nöje, even nöje för att vi ska leva ut här. Gå i färger. Vi bia in här om. Sänd den här vetingen mittel och om. Tryggvande färger här i Hebron och runt i färga landet färger. Fyll oss om vi höll i andan och lät oss välja att uppleva Kristus. Lät oss skova in det ohandgrypliga och välja här som anden uppenbärar där fyra oss. Så vi välja kunna sucha. Guds i högt vid du älskar dig. Jag vill välja för att tjäna till dig och älska dig. Be av din religion färger. Tack för allt och tacka dig så sälja för Herren Jesus Kristus. Och vi älskar han och i Jesu namn. Amen. Och så är vi livet.